Sent på ettermiddagen 8. november 1895 oppdaget den tyske elektroingeniøren Wilhelm Röntgen noen stråler i det mørklagte laboratoriet sitt. Han finner fort ut at strålen ikke bare går gjennom svart papir, men også gjennom treplater, bøker og hånden hans. I det mørke laboratoriet kan han se knoklene i en levende hånd. Han har tatt verdens første røntgenbilde. Lite ante Wilhelm Röntgen om hvorfor en medisinsk revolusjon hans oppdagelse av røntgenstrålene skulle føre til. Plutselig kunne legene se inn i kroppen uten å skjære i den. De siste 20 årene har bruken av røntgen og bildeundersøkelser økt veldig i Norge og andre industrialiserte land. Og myndighetene, leger og forskere roper nå varsko. Men hva er det de er bekymret for? Og hvorfor har bruken av røntgenbilder økt så kraftig? Du hører podcasten Sikre kilder fra Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet. Jeg heter Jofrid Egeland. Røntgenstråler, det er et veldig viktig verktøy innen diagnostisering og behandling av pasienten. Og dagens helsevesen, de er helt avhengig av dette verktøyet. Men selv om røntgenstråler har en stor nytteverdi, så er det forbundet med en liten risiko. Årsaken til dette er at røntgen- og CT-undersøkelser, de bruker det vi kaller ioniserende stråling, og dette er stråling som kan skade DNA-et i cellen vår, og på sikt kunne føre til kreft. Selv om den risikoen er liten for den enkelte pasient, så ser vi nå i samfunnet at vi har en veldig økning i bruk av billeddiagnostikk, altså røntgen og CT. Og derfor så kan denne lille risikoen få betydning på et befolkningsnivå. Eva Friberg er fagdirektør i Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet. Hun jobber med å få ned bruken av unødvendige røntgenundersøkelser her i landet. Siden det er risiko forbundet med bruk av røntgen, så er det viktig å påse at de undersøkelsene man gjør er nødvendige. Og i denne sammenheng så definerer vi nødvendighet av at undersøkelsen har betydning for hvordan du videre håndterer eller behandler pasienten din. Og når man først har vurdert undersøkelsen til å være nødvendig, så vil den kliniske nytteverdien alltid stort sett overstige denne lille risikoen for kreft. Men hva er egentlig røntgen, CT og MR? Veldig kort fortalt er røntgen elektromagnetiske stråler som går gjennom kroppen. Når du tar CT, brukes det også røntgen, men når du tar et MR-bilde, så brukes magnetfelt og radiofrekvente bølger i stedet for røntgenstråler. I en kartlegging vi gjorde i 2008, så ser vi at CT utgjør faktisk hele 80% av den dosen som blir gitt til befolkningen fra billeddiagnostikk, mot 60% i den kartleggingen som ble gjort i 2002. I et europeisk perspektiv og nordisk perspektiv så er det også kartlegginger som viser at Norge ligger høyt i forbruk av CT, og dette har skapt bekymring hos norske myndigheter. Professor Bjørn Hoffmann ved NTNU har gått gjennom internasjonale studier om bruk av bildeundersøkelser. Det han fant er ikke bare hyggelig lesning. Kunnskapsoppsummeringen viser at totalt sett mellom 20% og 50% av alle røntgenundersøkelser har lav verdi. Og det vil si at de ikke fører til endret oppfølging av pasienter eller fører til bedre helse. Noen eksempler på det kan være CT, for eksempel ved rutine- og kontrollbilder etter lette hodeskader. Der viser undersøkelsene at det ligger mellom 98% og 100% faktisk, undersøkelser som ikke fører til endret oppfølging av pasientene. Og så har vi andre eksempler, sånn som bentetthetsmålinger, det som ofte kalles for DEXA. Der gjøres det for ofte kontroller. Selve undersøkelsene kan være nyttige, men for ofte kontroller gir ingen endret oppfølging av pasientene. Og der viser studiene at de unødvendige kontrollene ligger mellom 10% og 70%. Dette varierer selvfølgelig fra land til land, avhengig hvor ofte de har kontrollrutinene.
Og røntgen-thorax, altså rutinekontroll av lungene, enten ved innleggelse eller ved helsekontroll eller ved andre prosedyrer, så ligger undersøkelser som har lav verdi mellom 9 og 66%. I tillegg til det med stråling er professor Hoffmann også opptatt av noen andre utfordringer knyttet til unødvendig bruk av bildundersøkelser. Det er særlig tre hovedproblemer. Det første er jo da bortkastede ressurser, altså ressurser som kunne vært brukt til andre og bedre helseformål. Da kan man jo si at ja, men vi bor i et rikt land og har brukbare ressurser til å ta undersøkelser. Men da må vi også tenke på det andre hovedpoenget, og nemlig at unødvendige undersøkelser de skaper køer. Og det gjør at folk som virkelig trenger det, de må vente unødig lenge. Og den tredje utfordringen er at man kan finne ting på bildene som man ikke lette etter, og som da kan generere nye og ofte unødvendige undersøkelser. Dere skal jo også gå i gang med en kartlegging i Norge. Fortell litt hvordan dere jobber, hva dere venter å finne. Det vi gjør nå er at nå samler vi data for alle røntgenundersøkelsene i Norge, altså både de som gjøres poliklinisk, der hvor pasienter kommer til røntgenavdelingen eller til et røntgeninstitutt for tatt bilde og reise hjem, men også hos de pasientene som er inneliggende. Og så ser vi på hvilke av de undersøkelser som gjøres, er det som er definert som lavverdige undersøkelser, så vi prøver å kartlegge hvor stort omfang er det av lavverdige undersøkelser, og også hva koster dette. Og vi er jo ikke primært ute etter å spare penger, vi er ute etter å frigjøre ressurser til de undersøkelsene som har høy verdi. Så det er tre ting. Vi skal først ta redd på hvordan er verden, hva gjøres av undersøkelser, og da særlig lavverdige undersøkelser. Og så skal vi inn med denne intervensjonen hvor vi forsøker å endre det. Og det tredje er at vi da skal ut og måle, ja, men har vi oppnådd noe som helst, og hva er det vi har oppnådd, og hvor mye har vi da frigjort av ressurser for å gjøre høyverdige undersøkelser. Barnelege Kjetil Stordal i Legeforeningen ser at det er et overforbruk av bildundersøkelser som pasienten ikke har nytte av, og som kanskje også kan være skadelig. Nå er han blitt talsperson for en kampanje som skal bevisstgjøre legene. De fleste norske leger erkjenner at vi har et overaktivitet når det gjelder også bildeundersøkelser, i likhet med andre typer utredninger. At vi ser at det er en medisinsk overaktivitet, og som vi er nødt til å ta tak i for å prøve å snu den trenden. Fortell litt om hvordan dere jobber for å få ned strålebruken. Vi startet en kampanje som heter For gjør kloke valg, og er egentlig en del av en internasjonal kampanje som heter Choosing Wisely. Og den retter seg først og fremst imot behandlere, leger, kiropraktorer, fysioterapeuter, ulike profesjoner. Så det er en, du kan kalle det et slags bevisstgjøringsprosess som går på fagfolket. Men fordi også pasienten er en veldig viktig del av dette her, så har vi hatt en publikumskampanje som vi kaller «Mer er ikke alltid bedre», som går ut på å formidle informasjon om at også medisinske undersøkelser og behandlinger har på en måte en nedside som vi er nødt til å ta hensyn til når vi tilbyr behandling og driver helsevesenet. Ser dere noen resultat av det arbeidet dere har gjort så langt? Når det gjelder bildediagnostikk så har vi ikke så gode tall på det at vi kan si at kampanjen virker eller ikke virker. Det er et unntak som jeg kjenner til, og det er fra min egen praksis, jeg er barnelege. Og vi har en anbefaling som går på å bruke mindre røntgenbilder av lunger hos små barn som er innlagt med luftveisinfeksjoner. Og grunnen til at vi kommer med den anbefalingen er at det får sjelden konsekvenser. De ungene har stort sett virusinfeksjoner, og det gir på en måte ikke noen ekstra informasjon som fører til annen behandling. Så derfor har vi forsøkt å gå ned på bruk av røntgenundersøkelser ved sånne luftveisinfeksjoner. Det har gått ned. På de sykehusene som vi har målt, så er det noen som viser klar framgang og reduksjon. Og så er det andre sykehus som fortsatt tar bilder av bortimot halvparten av alle barn, og som har et stort forbedringspotensial.
Legeforeningen er ekstra opptatt av at det ikke tas for mange unødvendige røntgenundersøkelser av barn. Her forklarer Kjetil Stordal hvorfor. Vi er jo ekstra opptatt av skadelige effekter av røntgenstråling til barn, fordi de er mer sårbare for det. Og stråledosene hos barn skal jo samles opp i løpet av et langt liv, og det er at vi i stor grad prøver å unngå for eksempel CT-undersøkelser, fordi at det til slutt kan bli en ganske store stråledose av. En undersøkelse fra USA viste at i løpet av en 10-årsperiode så ble CT-undersøkelser tredoblet, og beregningene viser at ganske mange tusen ekstra tilfeller av kreft hos barn, eller kreft i løpet av livet, kan oppstå på grunn av ekstra CT-undersøkelser. Siden Wilhelm Röntgen oppdaget røntgenstrålene, har det hatt en omfattende teknologisk utvikling innen bildediagnostikk. Det har gitt mange nye muligheter for avbildning av kroppen som er til god nytte for oss. Dessuten kan den nye teknologien bruke lavere stråledoser, fordi følsomheten i apparaturet er bedre. Men også her er det en nedside. Den nye teknologien, som du var inne på, den har jo også mulighet for å gjennomføre avanserte undersøkelser. Og disse avanserte undersøkelsene, de kan gi ganske høye stråledoser. Og vi ser jo også en enorm utvikling når det gjelder dette vi kaller for røntgenveiledede operasjoner. Da kan man gjøre veldig avanserte inngrep i pasienten uten åpen kirurgi. Og dette gjøres jo ved at man bruker røntgenstråling til å se inn i kroppen, mens man fører apparatur inn gjennom et gjerne lite stikk eller snitt i lysken. Og eksempler på dette er for eksempel behandling av tette blodårer, utskiftning av hjerteklaffer og avanserte neurokirurgiske inngrep i hjernen. Og disse undersøkelsene eller behandlingene, de krever ofte mye dose, og man kan faktisk få akutte stråleskader på huden. Men denne risikoen, den er stort sett akseptabel, siden den totale risikoen er lavere enn ved åpen kirurgi, og dette er også primært livreddende inngrep som gjøres. Men det er viktig når man gjør disse inngrepene at man har god arbeidsteknikk, sånn at man reduserer stråledosen mest mulig. Så hvordan har vi havnet i denne situasjonen med overbehandling og bruk av bildediagnostikk som sender friske mennesker inn i helsekøene? Jeg tenker at grunnen til at vi har havnet i en situasjon med overdiagnostikk generelt, det er jo at vi har muligheter for det. Vi kan tilby undersøkelser med låg verdi, fordi ingen stiller spørsmål rundt om vi egentlig trenger det. Og det gjør at vi har for lite bevissthet rundt det, både blant behandlere og blant befolkningen. Men når vi vet at over 90% ikke gir nyttig informasjon, da er vi nødt til å ta en fot i bakken og korrigere. Du er også opptatt av det som en del kaller for helseangst. Jeg tenker at befolkningen har, i hvert fall en del, har en ganske stor bekymring for helse. Vi sprer mye informasjon, og til dels informasjon som er egnet til å bli engstelig. Og da kan svaret lett bli at da gjør vi enda mer undersøkelser for å redusere angsten. Og så fungerer det veldig dårlig, fordi at vi finner jo ting når vi undersøker som ikke betyr noe som helst. Sånn at ekstra undersøkelser driver overbehandling også. Mange leger i Norge vet godt selv at de driver med overdiagnostikk av pasientene sine. Bare hør hva Kjetil Stordal i Legeforeningen sier om det. I forkant av kampanjen Gjør klokkevalg så spurte vi norske leger hva er, altså først av alt så spurte vi, driver du selv med overbehandling og overdiagnostikk? Og 6 av 10 leger sa ja på det. Og det gjør seg selv ganske tankevekkende, så at det er en såpass stor bevissthet rundt at det er faktisk en del vi holder på med. Og så spurte vi hva er grunnen til det. Og det som skårer høyest i alle svar, det er forventninger fra pasient og fra familie. Og det er ting vi må ta på alvor. Jeg tenker at det å ta en samtale, en forventningsavklaring på hva er det egentlig vi ønsker oss, er vel investert tid. Fordi da kan vi faktisk få avklart en god del unødvendig bekymring, som i hvert fall ikke skal avklares med CT-undersøkelser eller en ny bildediagnostikk, men heller en samtale om hva er det egentlig man er ute etter og bekymret for. For det er lett å tro at en ekstra undersøkelse kan endelig gjøre meg trygg, men sånn er det jo ikke.
På engelsk så sier man ofte «you scan because you can». Og det er nok dessverre litt ofte sant. Altså, det er så lett å få tatt en undersøkelse. Det går så raskt og virker så kraftfullt. Altså. Og det knytter seg an til at vi har noen forestillinger i samfunnet, men sikkert også blant helsepersonell, at vi tenker at ja, men det er jo bedre å se enn ikke å se, og at det er bedre å vite enn ikke å vite. Og ofte er det jo selvfølgelig sånn, men ikke alltid. Noen ganger så er det bedre ikke å vite. Professor Bjørn Hoffmann ved NTNU har også studert noen andre mekanismer som gjør seg gjeldende for bruken vår av bildundersøkelser. Og når vi er opptatt av, hva skal jeg si, faghelsepersonells perspektiver, så er det også noen andre litt sånn snodige mekanismer som vi har studert, som gjør seg gjeldende. For eksempel så er man mer redd for å overse enn å overdrive. Og det er litt snodig, det kan man kalle for aversjonsasymmetri, på fint. Altså, det er liksom veldig skummelt å overse nå, mens det å overdrive og overdiagnostisere overbehandling er ikke så farlig. Og så har vi en sånn litt snodig teknologisk tankegang. Vi tenker at ja, men MR er mer avansert og mye bedre enn CT, og CT er bedre enn vanlig røntgen, og røntgen er bedre enn ultralyd. Og det er klart at noen ganger så kan det være det, men andre ganger så kan det være motsatt. Og en god klinisk undersøkelse er virkelig gull verdt, så vi må ikke slutte å tro på det at når legen gjør en helt vanlig undersøkelse, så er det veldig ofte veldig, veldig bra. Altså. En annen ting er jo dette som er pasienten, de er ganske opplyste om dagen, det er mye informasjon tilgjengelig på internett, og de kommer ofte til legen med et stort ønske om å få gjort en bildediagnostisk undersøkelse for å få en bekreftelse på en tilstand eller en forsikring på at man er frisk. Eva Friberg i Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet peker også på en annen grunn til at det blir stadig mer bruk av bildediagnostikk. Og et annet problem vi ser kanskje ikke så mye av i Norge, men i hvert fall i utlandet som Tyskland og USA, det er jo dette ønsket om å ha en jevnlig EU-kontroll på kroppen sin, hvor man rett og slett kjøper seg en helkropps CT-undersøkelse for å se og få en forsikring på at man er frisk. Og i USA så er det jo satt opp mobile CT-skanner utenfor kirken, sånn at man kan ta seg et scan når man kommer ut av kirken for å se at man er frisk. Og en veldig vanlig gave til bestefar kan jo være et gavekort på en helkroppsskanning på CT. Dette har vi slått ned på i Norge, så ikke det får lov til å blomstre opp, fordi i Norge så har vi et regelverk som krever at du faktisk må gjøre denne vurderingen av risiko og nytte i form av at du skal henvise pasienten til en undersøkelse. Og i den henvisningen så sikrer du at den er nødvendig. Så i Norge så har du ikke lov til å bare gå og kjøpe en sånn EU-kontroll på et røntgeninstitutt. Med så høy aktivitet innen bildeundersøkelser som det er i Norge, hvordan holder myndighetene oversikt? Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet, vi har jo hatt en lang tradisjon med å kartlegge både omfang og stråledosene forbundet med bildediagnostikk. Utfordringen har vært at dette har vært basert på manuell rapportering som er svært tidkrevende. Så det vi har startet med er at vi har et samarbeid nå med Helsedirektoratet hvor vi etablerer et nasjonalt system for overvåking av medisinsk strålebruk. Dette systemet skal være basert på en automatisk innrapportering av data fra sykehusene og røntgeninstituttene. Og det skal også være fra alle avdelinger som bruker stråling, ikke bare det som skjer inne på en radiologisk avdeling. Og vi følger også opp stråledoser og hvordan undersøkelsene utføres når vi er på tilsyn ved virksomhetene. Denne episoden i Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet sin podcastserie Sikre kilder er over. Ha det bra!